Ok, velkommen gutta til Spin the Wheel 2. Ok, let's go. Hvilken informasjon blir den første BK? 4-2 holding. Shit. Men det er sånn Brexit-formasjon da, det blir bra. Så spinner vi for absolutt alle posisjoner, sånn at det kanskje er litt sånn hull i laget og sånn. Det hadde vært litt lettest. Jeg vil ikke først, tror jeg. Jeg kan være først. Ta meg, bursdagsbarnet. Ja, bursdagsbarnet. Bursdagsbarnet. Ok. Bursdagsbarnet. Bursdagsbarnet skal spille på CD. Ok, hvem er next? Ja, fuck it. Right, Mitte. Ok. Right, Mitte. Ja, Morten, vi tar til deg da. Her er vi hvem vi... Ok, vi tar Morten. Vi spinner. Å nei. Har du klart å spille keeper, eller? Oh shit. Ja, Morten keeper, faen. Ja, jeg fikk ikke keeper. Ok. Ok, vi er din tur da. Ja, have you start å lage centerback da? Nei. Det er centerback? Ja, det er centerback. Faen, jeg kåler det, ass. La oss se hva faen jeg får, faen, ass. Jeg valgte det. Kan vi få en spiss, eller sånn at jeg har noen å legge inn til? Det blir meg, faen, jeg fikk spiss. Fikk du spiss? Ok, bra. Ok, let's go, boys. Altså, for en line-up. Den venstre siden der, der skjer ikke så mye, liksom. Here we go. Faen, vent da, kan jeg endre kameravinkel, eller må jeg ha sånn her? Det er best å ha sånn der. Ok. Steffen Kalle. Pappa, du gjør, wow, det er bra ball. Ja, kom opp. Hva var det? Det var med Mette. Det er med Mette, ja. Damn! Jeg tror med Mette. Martin skal bli episteren, han skal ikke bli en gruppe tværes hele matchen. Ja, jeg var chiller her bak, ja. Med Mette! Jævla plakk. Jævla med Mette. Ja, det er med Mette, altså. Bare skitter, faen. Åh, shit, han tester Martin. Ok. Åja. Nei, det tels ikke. Ja, det var for kongen. Vi må se, Martin. Vi må ha content. Ja, hallo. Det er så jævla skøpt, altså. Hva er det jeg ser for noe opplegg her? Dette er det vi kaller tactics. Ja, han spissen var jævlig god, altså. Han var cracked. Det var 100% save. Ja, faktisk er så ballen for meg, pass. Ja, faen. Ja, sa det. Jeg fikk 100%. Det er sant, det snakker. Ja, ser du. Ja, bare hyggelig. Det feirer jeg med et glass vann. Det feirer jeg med et glass Pepsi Max. Det feirer jeg med insulin. Det feirer jeg med en snus. Det feirer jeg med syrtek. Syrtek! Jeg feirer med kola. Det er sånn der jævla YouTube-video hvor de bare kutter til sponsors. Det feirer jeg med syrtek! Med syrtek så kan du... Svend pillen! Svend pillen og bli kvitt på kjølelse! Wow! Bruk koden BOYOS for 5% rabatt! Ja! Batterier ikke inkludert. Batterier ikke inkludert. Prosent bare ikke... Nei! Det tror jeg... Shit, Evu, da må du våkne, faen! Fuck, jeg spiser brownie som Victoria bakte. Altså, fuck, du spiser brownie, faen! Her burde du vite... Oi! Faen, det leo! Ja! Man kan bare... Ok. Sånn, ja. Fy faen. Jeg må trykke på den jævla kopirvakta. Nei! Det vi kan! Løp! Gas! Gotta step on the gas! Åh! Åh, shit da! Åh! Åh! Skulle sende deg til Mehmet? Faen, sant det. Se på han. Han chillet, faen. Han vet hvor god han er. Oi. Også first time! Åh! Mehmet!
Ja, inn! Åh, oh. Fy faen! Kom om! Du får noe mye sjanse! Åh, for en redning. Nei, vi får komme igjen. Åh, oh, nei. Trenger ikke... Åh! Synd. Skjer da? Åh, jeg fikk panik. Sånn, Åh, den tar du. Ja, nice! Ja, se meg, ja. Oi. Ja. Åh! What the save? Come on. Jeg har kontroll, boys. Det er så bra timing, ass. Åh, fy faen. Jeg har kontroll, boys. Det der lukter en YouTube-video. Jeg håper at alle stemmene kommer med og sånn. Kom igjen! Det er Mehmet-greier, ass. Offside. Mehmet, vi mener ikke det, men det skjer. Fordi du kom ikke. Litt offensiv, eller? Det er sjekke match performance her, ass. Oi. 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 Jeg liker at jeg har satt venstrebekken vår heter Jon Arne Krise. Ja. Fann, jeg løper. Du bytter på roller. Jeg har den. Det er så morsomt for min vinkel, for du er ikke i nærheten av talen. Oh shit. Oh. Jeg klarte ikke å slenge meg. Oh shit. Snakk om sola. Snakk om sola. Faen, du har shit med meg. Okay. Buna. Jeg har bare spinn med en gang, fuckings, på posisjon. Ny spinn, så er du klar igjen, Mehmet. Du får random posisjon. Jeg må finne formasjonshjulet først. Vent da, hva sa du at den nye formasjonen ble? 3-5-1-1. Bare finn den, så vi kan se den. Den her! What? Første mann som skal få posisjon. Hvem er den første? Mehmet. Ok. Hva får han? Han er center forward. Ok. Center forward. Next. Ta den her. Var det BK? Nei. Center back. Ok, hva gjør vi med right back? Det blir center back da, kanskje? Eller right center back. Right center back. Ja, vi tar det sånn. Ok, jeg tar det. Jeg fucking tar det. Ok, fuck it, jeg tar meg selv nå. Right mid. Ok. Ta meg. Ok. Hopp på senter mitt da. Senter mitt? Ja. Ok, vi tar det nå. Det vi har der. Det vi gjør. Jeg kan bli litt kjedelig for evig, men han er senter back igjen. Det er senter back. Åh, fucking smarten. Left forward, så da blir det left mid der, rett og slett. Hell yeah. Jævla Maldini, vær så god. Åh, jeg er Dan Burf. Dan Bjørn. Eller han det? General Kenobi. Hallo. General Kenobi! General Kenobi? Hva er det du gjør her? General Kenobi, hva gjør du her? Kjøp nye General Kenobi Lego Star Wars-leken! Gjenopplev alle favorittøyeblikkene dine med Obi-Wan Kenobi! Ja. Følger nå med byttbart hode, der han er gammel! Er favorittfilmen din episode 4? Det går bra, bare bytt hodet hans! Og bytt lasersvær! Hva hvis jeg vil ha Anakin da? Da må du kjøpe nye Anakin Skywalker Lego! Du kan gjøre om til Darth Vader! Har du lyst til å gjenoppleve kampen ved lavaen, Sef? Ved lavaen, kjøp begge to! To for en nå! To for en pris hos B jeg liker nå! Har ikke de gått konkurs? Jo. Martin, insert den her. Insert den her. Nei! Hør lyden som Darth Vader lager!
Nei! Faen, ingen tør å spille mot oss, du. Vi alt for furious. For fast og for furious! Snakk om skola! Vår nylig... Lego Fast and Furious. Det handler bare om familien. Si som Vin Diesel selv. Det handler bare om familien. Prøv å søk du, Torkel. Jeg søker nå. Du må huske å velge drakter. Oh, tja. Jeg tror det går bra. Come on. Det er også Sondre. Også Sondre, faen. Skjermen er fryst, ass. Fagels. Nei. La meg være med, da, faen. Du bare står der og opphever offsiden for ja, nå er det litt problem at han skal være der. Jep, nå opphever offsiden som faen. Kan ikke fortsette å bruke programmet? Dataene for følgende programmet er ødelagt. Slett programmet på PS4 og last det deretter ned på nytt. På hjemskjermen. Seriøst? Dette er en bra bursdag, ass. Ja, vi skårte da. Vi skårte mål! Ja, bra bursdag! Hva er det du har på deg, BK? Hjelm! Bare sånn for sikkerhets skyld! Det begynner meg om sånn, du vet, sånn sidequest, når man møter sånn fyr som... Hei, du der! Har lyst til å tjene noen ekstra smaragder? De lokale vilddyrene har drept flere av hønene mine. Kan du hjelpe meg å drepe dem? Bare vil ikke gi ball til... Åh, shit! Come on! Banger, Freddy, banger. Oh shit! Ah. Jeg har spilt han! Oh shit! Åh! Oh. Wow! For en redning av Torkil. Åh! Oh. Skutt her. Ok, bra, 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 bra. Greit, greit. Vi tar det. Åh, oh, faen! Bitch! Raccoon! Den god, boss. Hvor skal du... Bra, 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 bra! Det kan faen. Oh shit. Bitch! God. Oh, BK er så jævlig svær, ass. POW! Det er så shit, ass. På alle måter. Never. Oh! Shit! Nei! Oh, fy faen, dette er kontering, ass. Messi, Ankara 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 Messi! Jeg suger så jævlig mye. Åh, oh, nei! Oh, nei, kort av! Åh, den gikk stolpen hodet inn. Ta ned, vi! Åh, oh, nei! Oh, fuck. Nei, ja, det går bra, vi vann. Åh, oh, ja. Ja, det er faktisk alright. Ja! 3-2, bra, boys. Ja, ja, ja. Ja, det er.